Hurra! Norges første elektriske pickup på plass. Maxus T90 EV heter den. Nå skal vi straks ut og prøve den med og uten last. Skal vi se hvordan det går. Men først så kan vi jo forklare litt hva dette her. Dette en drøyt 5,3 meter lang bil som kan laste 925 kilo på planet, og som kan ytterligere trekke 1 tonn på henger. Dessverre så har ikke den bilen her hengefeste, så det får vi ikke prøvd. Men vi får ha i hvert fall lastet den full. I tillegg så har du jo 4 dører. Det vil si at du har 5 seter. Veldig praktisk for mange. Og så har den 88,5 kWh batteri. Det skal være netto. Det skal gi en rekkevidde på 334 km. For de som ikke kjenner Maxus fra før, så kan vi fortelle at det veldig enkle og forholdsvis billige biler. Det ser du også på interiøret. Ikke så veldig påkostet, men i dette tilfellet her så jo det en varebil. Og hvor ofte ser du, ja, det vegansk skinn, vet ikke hva det men det røde sømmer. Det røde sømmer her, litt mykt. Ser faktisk ikke så verst ut. Det sitter også helt ok. Det 6-veis elektrisk justerbar førerstol. Og det det faktisk her på passasjersiden også. Du starter den jo med en nøkkel. Det jo fordi at den bilen her jo fossilbil også i andre markeder, men ikke her. Da får du opp en 10,3 tommers skjerm. Den egentlig helt ok til en sånn varebil å være. Du har DAB, AM, FM, eller så har du ikke så veldig mye å velge i på den skjermen her. Du har blant annet ingen kjørecomputer, så du har egentlig Apple CarPlay, og det synes jo veldig mange veldig bra, for da har du plutselig navigasjon og hele den pakka der. Så kan du koble på blåtann på telefonen din også. Her nede har du 2 USB-kontakter, og du har varmeseter på egne brytere. Det jo, ser ettermontert ut, men uansett så det veldig praktisk. Så har du girvelger, men du har ikke P her. Han går ikke automatisk i P. Du må faktisk huske å dra på det brekket, ellers så reiser den av gårde hvis den ikke står i gir. Ellers så har du jo kjøreprogrammer her, Eco, Power og Normal, ESP Off, og så har du en sånn bakkeassistent for nedoverbakke her sånn. 2 koppholdere, et lite rom her, det vel egentlig det man kan by på. Instrumentpanelet egentlig ganske enkelt. Det har et speedometer, powermeter, faktisk en vanlig tankmåler, bare med batteri. Og i midten så har du et enkelt digitalt meter som viser øyeblikksforbruk, gjennomsnittsforbruk og sånne ting. En av fordelene med elektrisk varebil jo at du får jo baksete gratis med på kjøpet. Og det faktisk funksjonelt også. Jeg på 1,89 sitter veldig godt bak meg selv her. God plass til knær, god plass til huet. Har til og med luksus som koppholder. Det jo 3 setebelter her, så du kan sitte i midten også. Her det en forhøyning, for dette jo en fossilbil også. Så da får du ikke veldig gode sittestillinger, men det funker jo. Og så har man faktisk et 12-voltsuttak her. Man har også 220 volt, så her har du jo vehicle to grid. Og så har du 2 Isofix, så du kan faktisk ha barneseter her også. Kan du faktisk slå ned hele benken, så du kan ha det som et slags varerom. Det her jo veldig billig filt. Så jeg litt usikker på om vi ville lagt noe i det hele tatt, og du har ikke noe rom bak her, så du har egentlig ingen grunn til å slå ned det setet her. Fordelen med elbilen jo at du slipper dieselkaklinga foran, som ofte veldig tilstedeværende i sånne type biler. Ulempen med pickup generelt jo kjørekomforten. Den her har jo bladfjære bak, som de fleste andre. McPherson foran. Det gjør at når veiene blir dårlige over fartsdumper og sånne ting, så blir jo den her ganske stussende da.
spesielt uten last. Med last så blir den jo mjuk og fin. Da er vi ferdig med forbruksmålinga, og det har jo vært litt vanskelig å finne ut hvor mye den bilen her bruker. Du får se på de tabellene med en liten klype salt. Men faktumet nå I hvert fall at mellom fotografering og 2 testrunder og motorveikjøring og en liten tur innom en lunsjstopp og hjem, så var det jo faktisk 29 mil, og da hadde vi fortsatt igjen rundt 6% på batteriet, og temperaturen har ligget mellom 3 og 5 varmegrader hele dagen. Så det vil jo si at du ligger faktisk innenfor lovte VLTP-forbruk. Og I den kjøringen der så har det jo faktisk vært nesten 10 mil motorveikjøring med 100 km I timen og vel så det. T90 EV ikke den raskeste på ladestolpen. Maxus sier opp til 80 kilowatt. Det klarte den ikke helt, men helt fra 17 til 78% så lå den jevnt på 75 kilowatt. Det gjør at han jo ikke supertreg på ladestolpen allikevel. Vi kom inn med 6% batterikapasitet og gass på 90. Da sto vi 1 time og 4 minutter. Og husk at det jo et ganske stort batteri på den bilen her. Så hvis du holder deg innenfor en 15 til 80%, så skal du kunne lade ganske kjapt med den bilen her. Hvem skal ha Maxus T90 EV? Det ikke helt selvsagt. Billigste Isuzu D-Max med 4-hjulstrekk faktisk koster 500 000 kroner. Den her koster jo 580. Det må være de som har behov for et baksete, for da koster jo plutselig D-Maxen 1 million kroner. Så det jo typisk familier som har lyst på en pick-up, eller mannskapsbiler, eller folk som må ha en grønn flåte.